Jeg skal til Spania. Og da skal onkelen min gifte seg. Ok, du lurer kanskje nå hvorfor jeg sitter i en buss. Greia er at denne videoen her filmer jeg rett etter Birohov-vloggen til Ål. Jeg skulle til Spania med familien min rett etterpå. Og da sitter vi da på med bussen til 4H, på vei hjematte. Nå skal vi gå av ved en bensinstasjon der som mamma og pappa venter. Og så skal vi sitte på med deg videre til Gardermoen for å sove der på hotellet. Ja, håper det er glad mening. Som sagt, så denne hendelsen her skjedde jo rett etter vi var i Ål med 4H. Så hvis du har glemt hva som skjedde der, så kan du se den videoen opp på det her, og så kan du se denne igjen. Enjoy! One eternity later. Så reiser vi til Spania. Flyet går klokka 12 om morgenen, tror jeg. Så, ja. Ja, resten av dagen skal vi sikkert bare gjøre lekse etter veka. Og ja, ikke gjøre noe annet sånn da, tror jeg. Slapp av. Så i morgen reiser vi da. Søt! På flyplassen her på Gardermoen. Flyet gikk egentlig 12.15, men det ble forsinket, så det er 12.30 nå. Flyet går til Alicante i Spania, og så kjører vi bil til Javea, heter det. Så ja, nå reiser vi snart. Jeg har tatt sånne nasespray og e-books og Paracet og masse sånne greier. Jeg har klart å bli syk, jeg, så klart. Nå før jeg skal til Spania, det er veldig bra. Så det skal nok være fint. Damer og herrer, for å unngå forsinkelser, ble vi der vennligst ta et skritt til siden, slik at dine medpassasjerer kommer til. Ikke enda! Vi takker for hjelpen. Flyplass til Spania. Jeg er veldig dotter i øynene, så jeg hører veldig dårlig. Nå skal vi finne der vi har legt bil, og så skal vi reise 1,5 timer med bil til Javea. Så ja, jeg merker allerede at det er veldig varmt her.
Du har nått destinasjon til venstre. Du har nått destinasjon til venstre. Skulle i Spania, i Javea. I dag er det sånn andre dagen. Når vi kom hjem i går, så var det... Nei, det var ikke sent egentlig, men vi fikk mat da. Med veldig masse pizza. Og så badet vi egentlig og bare slapp av. Det var liksom 26 grader etter sola det rest, så... Ja, det var veldig varmt og godt. Jeg tror ikke vi egentlig ser så masse andre til dag, bare badet og sola, så... Ja. Så det har blitt veldig kjekt. Det har gjort noen få ganger før. Men ja, det er kjekt. Her er det da. Vi gikk langt opp i den først, så vi kom inn mellom det store fjellet. Men så skulle vi gå tilbake da, og da fant vi ut at det var egentlig ikke lov til å gå. Så nå har vi gått litt tilbake til her, og så skal vi gå enda lenger ned. Nå skal vi ut til et stort fossefall da. Så skal vi stoppe kappen her og gjøre det. Det var ikke så høyt til det, men vi kan ikke komme tilbake. Oh.